Gi vilje og visdom til deg som forvalter det, til å bruke det rett. Amen. Vi fortsatt i det vi kaller for påsketiden, mellom påske og pinse. Og det jo ikke en veldig lang periode, ikke fullt to måneder. Og tekstene som satt opp, de handler om den tida. Akkurat den teksten vi skal lese i dag handler om det Jesus sa til sine venner den siste kvelden han var sammen. Det var en undervisning som han hadde, og som var en forberedelse for den gjerningen og det livet som de skulle leve. Og i dag teksten fra Johannes 15 og fra vers 1-8. Jeg det sanne vintre, og min far vinbonden. Hver grein på meg som ikke bærer frukt, tar han bort, og hver grein som bærer frukt, renser han så den skal bære mer. Dere alt rene på grunn av det ordet jeg har talt til dere. Bli i meg, så blir jeg i dere. Slik som grein ikke kan bære frukt av seg selv, men bare hvis den blir på vintreet, slik kan heller ikke dere bære frukt hvis dere ikke blir i meg. Jeg vintreet, dere greinene. Den som blir i meg, og jeg i ham, bærer mye frukt. For uten meg kan dere ingenting gjøre. Den som ikke blir i meg, blir kastet utenfor som en grein og visner. Og greinene blir samlet sammen og kastet på ilden, og de brenner. Hvis dere blir i meg, og mine ord blir i dere, be da om hva dere vil, og dere skal få det. For ved dette blir min far æret, at dere bærer mye frukt og blir mine disipler. Jeg skal preke over i-en. Eller om i-en. Kanskje den enkleste bokstaven av alle å lære. Og jeg sjekket ut med pedagoger, og en småbarnspedagog sa at det var den første av 29 bokstaver i alfabetet som hun lærte barna. Det jo enkelt å skrive, da. Bare en strek. Og kanskje huske prikken. I alle fall når den liten. Og så i-en jo en preposisjon. Det som kommer før, posisjonen før det andre. Og på engelsk jo den store i-en, der det I. Det det jeg eller jeg. Og det ikke rart at et av verdens mest tjenende selskap bruker i-en framfor sine produkt. Eller I. I, pad, og det tror jeg til og med Jo ble grei på. For han har iPad, det vet jeg, om man ikke skjønner Vips. Og iTunes, og iMac, og iWatch. Og det et av mest tjenende selskap i verden, det de som setter ofte en i framfor sine produkter. Og nå har jeg lest selvbiografien til Steve Jobs, og han var en ganske stor i. Ganske stor. Tjente enormt med penger. Han hadde mange venner og mange uvenner. Og en av hans uvenner solgte sine aksjer i 1976. Da hadde han blitt arg på Steve Jobs og gjengen. Han solgte sine aksjer i 1976. Og hvis du kom på en undergrunnsstasjon i New York, så sto det en plakat: hvis du har hatt en dårlig dag, så må du tenke på kameraten til Steve Jobs som solgte aksjene sine i 1976 for $800. Og de samme aksjene nå verdt 58 milliarder. Da har du forholdsvis en god dag. Men i-en, eller I, det jo et ego. Men jeg skal ikke preke om I, egoet. Men jeg skal preke om i-en. For jeg har lyst til å sette i-en framfor tre andre ord. Som flytter tyngdepunktet ifra I til det ordet som kommer etter i-en. Og det I, Jesus,
i ordet og i bønn. Og da har du mine tre punkt. Og jeg tror faktisk ikke at det er teknologien som forandrer verden, men det er vårt forhold til Jesus, til ordet og til bønnen. Det vil forandre verden. Selv om mange vil si at det er teknologien som gjør framskritt, så tror jeg ikke det. Men det du hører nå i formiddag, tror jeg faktisk er med og kan forandre liv og forandre mennesker og forandre verden. I, og da er det første i Jesus, forholdet til han. Så er det sånn med disse her i-produkter, at den kan bli ganske avhengig. Det er ikke sikkert at det er noen her inne som tenker sånn. Men det er noen som sier det ganske ærlig, at hvis jeg mister mobiltelefonen min, om det er et i-produkt eller et annet produkt, men også skal jeg klare meg uten mobil? Ja, hvis jeg mister datamaskinen min, hvordan skulle jeg klare meg uten det? Og noen sier det så sterkt at ja, nesten hele livet mitt er i disse her små duppedittene. Alle kontaktene mine, alle avtalene mine, all informasjon som finnes der. Men det er vel godt å høre, du kan leve perfekt uten alle disse AI-produkter. Du vil kanskje få en kortvarig abstinens. Og nå var det nettopp en reklame som gikk ut på det. Tenk om du kunne leve og være ei veke uten alle disse duppedittene, bare med mat og vann og på ei hytte, og så skulle du se hvordan du kunne klare det. Og så tenkte jeg, det skulle jeg ha klart perfekt. Det er ikke alle rundt meg som tror det. Men jeg kan klare meg perfekt uten alle disse her produkter. Og jeg tror faktisk at mange mennesker ved å slippe alle disse produkter ville bli mindre stresset. De ville få tilbake litt både nye perspektiv og litt nytt initiativ og kanskje mer kreativitet. Dette avsnittet som vi leste nå handler om å bli i. Noe som du kan bli helt og bør bli helt avhengig av. Bli i meg. Jeg er poda inn i dette her treet, Jesus treet. Dette vintreet som Jesus sier at han er. Dere er poda inn. Jeg hører til det. Nå ble det musikk. Dere kan velge om dere vil synge her eller en annen plass. Det er bare det at de har funnet ut det at av alle lyder i verden som ingen kan høre uten at hjertet slår litt fortere, det er baby. Babylyd. Og det tror jeg gjelder for oss alle. Men vi er veldig glad for at det er. Og vi er så glad for lyden. Men det handler om det Jesus sier, at her er du podet inn i han og blitt en del av det han er. Ja, det handler faktisk om at hvis jeg ikke er i Jesus, så kan jeg ikke få hverken det Jesus har gjort eller det han gjør, uten å være i han. Og hele poenget med å tro på Jesus, det er å flytte tyngdepunktet ifra I-produktet, mitt eget produkt, og flytte hele tyngdepunktet mitt over på Jesus. Og er evangeliet. Evangeliet handler om å motta en gave som jeg ikke har noen som helst fortjeneste til å få, men som jeg får av ren og skjær nåde av Jesus. Og han sier, han flytter inn i mitt liv med all sin nåde og all sin gave. Og da flytter jeg hele tyngdepunktet. Kristendom har ikke trykket på mitt liv, på det som jeg kan få til, det som jeg kan få gjort, men hele trykket ligger på den Jesus er. Og du kan tenke til, hvordan kan greina klare seg uten treet? Nei, greina er så fullstendig avhengig av det som er livet i treet. Og det å spørre et menneske som tror på Jesus, så lenge kan du klare det uten Jesus? Det er det samme som å stille spørsmålet, hvor lenge kan en grein klare seg når den kuttes av tre? Hvor lenge lever en grein som kuttes av tre? Eller hvor lenge kan jeg holde pusten og likevel leve? For meg er livet utenkelig å leve uten å være i den forbindelsen og i den relasjonen som det er å være i Jesus Kristus. For så ser jeg at
Hele troen min og livet mitt er avhengig av den Jesus er og det Jesus har gjort. Og om jeg skulle få kortvarige abstinenser av å miste mobiltelefonen min eller iPaden eller internett, så tenker jeg at jeg ville få en fullstendig kollaps i livet mitt om jeg ikke kunne ha visst noe om at jeg hører Jesus til. Den viktigste forbindelsen og den mest livgivende forbindelsen av alle forbindelser i livet mitt er det forholdet som jeg har til Jesus Kristus. Uten han finnes det ingen livskraft eller livsoppholdelse. Så er det av og til at Jesus kommer til meg, og så snakker han med meg. Og nå er det kanskje noen som lurer hvordan snakker Jesus med meg. Det kan ikke jeg si at det er som en lydlig røst, men det er av og til Jesus snakker med meg, og så sier han, Arvid, nå må vi ha en prat om ting som er vanskelig, og som du er kommet bort i livet ditt, og som du må bekjenne som synd, og som han kutter av noen greiner. Og pappa, han var ingen gartner, men vi hadde mengder av epletre der jeg vokste opp på Kjønnefoss. Bestefar var glad i epletre, og pappa var glad i det, og mamma er veldig glad i epletre. Pappa, han kunne nesten ikke beskjære, for han var så glad i tre. Og jeg kan huske jeg sa det til pappa, hvis du spør en gartner, så vil han si at du må beskjære dette treet for å få eple på det. Og pappa han sa, jeg synes det er så fint det, når det blomstrer, eller når det ser sånn ut. Og når han ikke kunne det lenger, så tok jeg saga, eller saksa, og så begynte jeg å klippe. Jeg kan huske pappa stod på trappen når han var veldig dårlig, så sa han, det er nok, Arvid, sa han. Så sa jeg, pappa, jeg gjør det kun fordi at disse trea har gått av det. Og min kamerat som har greie på det, han sier, kutt mer av det. Så er det sånn av og til, jeg er i Jesus Kristus, jeg er i det forholdet. Men hvis du spør meg, er det uten at det liksom noe må skje i livet mitt, så snakker Jesus med meg, og så sier han, hvis du, Arvid, skal ha med meg å gjøre, og vi skal ha en relasjon som jeg snakker med deg om ting som ikke er bra. Og så må han rense det ut, og så må han kutte den greina, og så må han kutte den greina. Og det kan av og til være smertefullt. Men alt handler om at saften og sevja og livet skal flyte inn i friske greiner, så det blir til frukt og til liv. I Jesus, forholdet til Jesus handler det om, og det flytter tyngdepunktet mitt ifra meg selv og over på Jesus. Det er det Jesus sier her i denne teksten til disiplene. Nå handler det om meg og det som jeg kan gi, og det livet som jeg vil formidle. Og så handler det om i ordet, forholdet til ordet. I-produkter gir meg utrolig mye informasjon. Jeg følger så godt med. Og jeg har venner som ikke leser stort annet enn det de leser på nettet. De får en mengde informasjon. Og vi får greie på veldig mange ting der som betyr veldig lite, og faktisk får vi en del informasjon vi ikke trenger. Det vi først og fremst trenger, det er ikke informasjon, men vi trenger transformasjon. Vi trenger det som forandrer oss. Og hvis du er i alle disse produkter som leverer informasjonen, så må du stille noen spørsmål om du trenger det. Og så må du spørre, hvilken kilde er det denne informasjonen kommer fra? Trenger jeg det? Og er kilden bra? Og vi har en som har laget et uttrykk nå, som vi skjønner er blitt veldig populært, som heter fake news. Altså alt det vi tar inn, som heller ikke stemmer, og selv om vi kan ha mange meninger akkurat om den personen, så kan vi i alle fall istemme og si at veldig mange av de tingene som flommer innover og som vi tar inn, det er bare med og gir oss informasjon, og absolutt ikke alltid av det gode. Det første disiplene fikk greie på av Jesus, det var at du står med livet ditt i en åndelig utvikling. Og det du tar inn, det du har ditt forhold i forhold til Jesus, i forhold til ordet, det vil påvirke og prege livet ditt. Det er bare en lovmessighet. Og Jesus han sier at det du skal være opptatt, sa han til disiplene, det er å være i det ordet som ikke bare gir deg informasjon, men som transformerer og som er med å
forandre livet ditt. Ifra å være uinteresserte, likegyldige og passive, til å bli levende etterfølgere av Jesus. Det er det Jesus vil, at du skal være i et ord som transformerer, som gjør noe med livet og hjertet ditt. Bli i mitt ord, sa Jesus. Det er den friske kilde å drikke av. Det er høyden som du går opp på for å se utover. Det er lyset som lyser i mørket. Det er støtten i vanskelige tider. Det er det ordet som hjelper og som bærer, og som du trenger for liv. Det er i ordet. Og det står i salme 1 som et preludium til hele salmenes bok i Bibelen, som stender: salig er den som grunner på Herrens lov dag og natt. Og en gang fikk jeg gleden av å høre på en afroamerikaner som prekte, og han prekte over salme 1, og det var bare helt fantastisk. Han fikk hele forsamlingen til å synge, og som ikke er så lett å få til i Vennesla, men han sa: you have to meditate on the word day and night, night and day. Og til slutt så sang hele forsamlingen: we have to meditate on the word day and night. Og så tenkte jeg, ja, det er det. Å være i ordet, det betyr å meditere. Og egentlig så står det, i grunnteksten så står det: drøvtygge, ta det opp igjen, melte på det. Det er sånn du blir forandret av ordet, at det går inn over livet ditt. Du ser utover, du ser ned i dybdene, og så gripes du av det ordet. Og det er mange mennesker som vil ha raske endringer i livet sitt, som gjerne vil ha instant fix. De vil endre livet sitt ganske fort. Om det skal gå ned i vekt i løpet av 2 uker, eller du skal bli en superjogger i løpet av 2 måneder. Og så tenker jeg, ja, jeg har prøvd, men det går ikke. Det går jo ikke an å endre livet så fort. Hva gjør det til å bli en person fylt av glede, fylt av kjærlighet, fylt av godhet? Hva fort skjer det? Vet du hva fort det skjer? Det skjer i en prosess for å bringe fram frukt. Og det er en langsom prosess. Hva er det som bestemmer hva som skal bli frukt? Ja, det er om det er fri flyt av kraften i det treet inn til greina som gjør til at det produseres frukt. Og så tenker jeg, må det være sånn i mitt liv at ordet virker i meg til større kjærlighet, større glede, mer fred, mer tålmodighet? Og så kan jeg si, det er en kontinuerlig prosess. Som jeg sier, Jesus, må det virke sånn. Og det er jo ikke sånn at ordet er gitt oss for å slå hverandre i hodet med. Men ordet er gitt oss som mat for sjela, som sevje og kraft i både armer og bein, for å bli et menneske som elsker mer, gleder seg mer og sprer fred. Det er resultatet av å være i ordet. Og så til slutt, i bønn. Jeg tør ikke ha håndsopprekning, men den yngre generasjonen som er her, jeg er ganske sikker på at de fleste her inne har med seg mobil. Og noen har sagt at jeg skulle si fra talerstolen at jeg ikke skulle bruke mobilen i gudstjenesten. Og det gikk ut fra at det ikke er nødvendig å si. Men så har jeg sagt til noen som har sett på det, som sier det er mange med seg mobilen og faktisk leser Bibelen på mobilen når de sitter i gudstjenesten. Så da har jeg sagt, Gud velsigne det, men hvis du ser på sportsending, så shame on you. Det er stor forskjell på å lese Bibelen under gudstjenesten og det å se på sportsending. Men hvorfor er du med mobil? Hvorfor er du med mobilen her? Eller hvorfor er du mobil i det hele tatt? Det er én grunn til det. Du vil være tilgjengelig. Du vil bli nådd, og du vil nå. Derfor har du mobil. Og en mobil uten at det er mulighet for å nå eller å nå, så er det jo ingen vits i. Det er sånt du gir til 2-åringen, og sier den kan du leke med, men du får ikke ringe. Og så er jeg kanskje litt inn i teknologispråket her, men det Jesus egentlig sier når han snakker om bønn, det er at det går ikke an å være en kristen uten å ha en forbindelse som går 2 veier. Der du kan bli nådd, og der du kan nå. Og det er bønn. Du har faktisk i bønn en sjanse, sa Jesus. Ikke bare en sjanse, men du har et privilegium, en nåde, til å snakke med han, og han til å snakke med deg. Du har tilgang til ressurser
som du ikke aner størrelsen eller mengden av når du ber. Og jeg undrer meg over at det mange som ikke oppdager den rikdommen og ressursen det i den forbindelsen med himmelen. For en rikdom. Og det vi leste her nesten sånn at jeg ikke våger å lese det om igjen. For hvis du nå hører godt etter, så det så enormt at du må tenke, det sant? Men det Jesus som sier det. Hvis dere blir i meg, og mine ord blir i dere, be da om hva dere vil, og dere skal få det. Himmelske ressurser. Du har forbindelse der i Jesus Kristus. Å være i handler alt om. I Jesus, i ordet og i bønnen. Og du der i, sier Jesus, så vil du bære frukt. Frukt som mennesker vi har glede av og velsignelse av. Og så skal jeg avslutte med min egen livskamp. Et personlig vitnesbyrd. Og spørsmålet mitt har vært sånn til tider, som et smertepunkt. Arvid, hvor mye frukt det blitt av livet ditt? Hvor mye merkes det i livet ditt hos det at dette her med Jesus betyr så mye? Hvem blir det av frukten? Og det har ført til anfektelse hos meg. For jeg synes på somme områder av livet, så jeg har hatt vanskeligheter nå i det siste med min natur som har vært verre enn før. Jeg synes det mer plagsomt å leve med meg selv nå enn det var før til tider. Og så tenker jeg, hva det som egentlig skjer? Og det kan jeg si, det vet jeg ikke alltid. Men jeg mer å bekjenne, mer å stå for og si til Jesus, det må du stelle med. Men så det en nøkkel for meg, som en sa, og jeg kan betro deg, det var en hjelp for meg. Han sa det sånn, og han sa det ikke til meg, men han sa til mange, så sa han, husk på en ting at frukt av det treet, det ikke tre eller greiner som skal ete, det andre som skal ha den. Og så tenkte jeg, det kan være at når frukten tatt av treet, at det føler seg ganske fattig og ribba, mens andre får glede av det. Og så får det være nåden og tanken, at du kan være et menneske som betyr noe for andre, fordi at du blitt i Jesus. Du kan kaste bort alle produkt, og så kan du beholde i, og så bærer du frukt som mennesker merker det. Kanskje noen kan smake av ditt liv, det livet du har fått. La oss be. Takk Jesus for at du har ordnet det sånn. Du har sett oss i den forbindelsen at det å tro på deg er ikke først og fremst en informasjonssak. Det er ikke en høyesak, det er ikke en teknisk sak, men det er en levende forbindelse der du har sagt at vi blir i det, og du blir i oss. Og det er ikke noe mystikk, men samtidig så det noe som uforklarlig med det. Men vi ser i naturen, vi ser det nå på våren, og sånne ting livner til, for det forbindelse med rotsystemet, med livet. Og så blomstrer det, og så gror det. Og så vet vi det, Jesus, at livet sammen med deg, det er å leve i den forbindelsen. I Jesus, i deg, i det du har gjort, i ordet og i bønnen. Og så ber jeg Jesus om at av våre liv kan det være frukt som mennesker merker. Mer kjærlighet, mer glede, fred, langmodighet, mildhet, tålsomhet, ydmykhet. Vi ber om det, Jesus. Amen.